Hei, hei! Hallo, kommunestyreklasse! Velkommen, stig på! Skal du være så koselig der, altså? Er du klar? Jeg er klar. Jeg vet ikke hva jeg er klar til. Det vet ikke hva jeg er klar til. Nei, jeg er spent, så jeg er ute, altså. Tenk med nye utfordringer. Barnebarnekongene! Vi har jo 14 hunder. Og så mange barnebarn etter hulet og rekker det. Vi har vært gifte noen ganger. Ja, her er baksiden. Denne her er lovlig, den terrassen her. Det kan jeg ikke svare helt på, men bare ikke se så nøye. Jeg skal ikke se. Ikke, alt som skjer her, det skjer her. Ja. Det er så stilig, det. Yes! Bevares. Da har jeg invitert June. Hva er det sterkere du spiser, forresten? Jeg har spist, en gang så fikk jeg sånn jalapenos på en sånn falafel, det er dette. Så fikk jeg sånn jalapenos der. Så trodde jeg det var en paprika, så spiste jeg noe, så var det med jalapenos, vet du. Ja. Og det er det sterkere du har spist? Det er det sterkere jeg har spist. Hvor lenge har du jobbet i kommunen, June? Jeg har jobbet i kommunen alt for lenge. Ja, 48 år. 48 år? Mm. Ja. Det er jo... Men du ser jo ikke det ut. Nei, men det gjør jo ingenting. Ja, men det holder du godt. Ja, nei, det er mye. Det er mye pauser og mye avslappning. Og, ja. Og har mye avspasering, vet du. Og så... Har jeg som regel. Det går av seg selv. Jeg har noen sletter. Er det noen fine mennfolk som kommunen? Det er jo noen på kommunen som er litt sånn... jeg får jo litt kritikk for det klær meg litt sexy. Og litt ja. Sånn, det får bare være. Men det er jo en i kommunen som driver og sier det. At han hadde så draget på damen når han var yngre, for han jobbet på båt. Ja. Han hadde ei i hver havn, og så ble jeg sånn, ja, ikke båt jobbet du på. Tøy ferger, altså. Det var sånn... Ja, hadde du, ja, så det er jo alltid noen som prøver å lure seg til det der, altså, men ja. Nå har jo, folk er jo folk. Dette med MeToo da i kommunen, er det utbrett, eller er det på en måte... Det hashtag please MeToo? Ja, litt det. Nei, altså, altså, jeg har aldri opplevd noe staffasje rundt det, altså, nei. Alle er jo som regel gifte, eller så har de katter, eller så har de en hund eller to, eller noen har jo en gård, og så man har ungene der, men det er ikke noe spesielt utpreget hashtag please me too i kommunen, altså, det er ikke det. Og julebord, de går helt fredelig, da? Ja, julebord må man betale for selv. Ja, ok. Ja. Hvis vi ikke slår oss sammen med Stavanger-parkering, for hvis de har hatt et godt år med mye bøter, så får vi lov til å slå oss sammen med de. Og da pleier vi å få en ekstra drikkebarn. Da har vi gjerne sjekket her på julebord med disse her chiliene. Vi har aldri fått chili på julebord, for de sier det er for dyr. Da kan dette bli en spennende utfordring, ja. Du bare setter deg ned. Ja, vi gjør i stand dette herlige chili-måltidet. De der små barbrikabetene der. Kommer det gå helt fint. Og dette er jo habanero. Ja. Den er cirka midt på skalaen. De er så søte små ting. Skalaen av sykehusinnleggelse og... Ja, det kan vi gjerne si. Stil gammelse. Kutter av. Det er duppet her. Det er som litt sånn, akkurat som sånn... Etter det, den der... Fondue. Ok, inn i munnen, hele, tygg lenge og svelg. Og så skal vi prøve å holde oss, skal vi si, 5 minutter før vi drikker noe melk. Ta det som en sånn liten challenge. Vi får se hvordan det går. Altså, bare, er ambulansen står på siden på forbi i tilfelle det skulle gå galt her? Ja, la oss se. Ok, greit. Ok, 3, 2, 1, skål. Bonski. Bonski. Hva er det mest spennende med å jobbe i kommunen? Det er spennende hvis jeg kan få komme på jobb. Ja. 48 år i kommunen. Jeg ble for hikk og jeg. Vi skal jo ut igjen også dette her. Ja, det skal ut, og han begynner å bygge litt opp. Hva synes du om sånn smak? Nå ser jeg så gammel ut som jeg er. Nå får jeg kikker. Det. Du kjenner.
han bygger seg opp. Hei. Ja. Det var akkurat det der. Det er ikke akkurat jalapenos. Ja, var det forskjell? Så kjente du at... Ja, altså. Jeg får jo spist den hele beta av halve indien nå. Ja. Nei, vi kjenner at det er... Friskt. Det er friske greier. Det brenner her. Ja. Takk skal du brenne i leppestiften. Hvordan er det søknadsprosesser og sånt i kommuner da? Søknadsprosesser? Ja, og sant. Det har vi aldri hatt. Det er liksom den eller den. Snipp, snapp, snu. Det. Eller meldet, nei, den der heter den andre. Toget går skip i år, nei. Hvis vass, nei. Kanskje, kanskje ikke, kanskje ikke, kanskje, kanskje. Nei, elsker hva skal, får støtte, får ikke. Kjenner tante og hennes, får støtte. Og så videre. Husk på det at det er jo i kommunen at nepotismen ble lagt. Åja. Oh, ja, for når det gjelder om hvem som bygger ut terrassen og sånn. Åja. Jeg skulle bygge ut terrassen selv, så jeg håper jo at... Ja, det, jeg kan sikkert legge noen gode ord for deg, altså. Ja. Det kan jeg gjøre. Dette her synes jeg var friskt. Ja. Får du dårlig gang dag, da? Nei, det vet jeg ikke. Jeg tror sikkert det er mer friske. Jeg gruer meg mer til det skal ut igjen. Ja. Får jeg glass melk av deg? Ja, det er det. Det er skålet, da. Vet du hva? Det jeg må si er at jeg er mektig imponert. Takk. Og så vil jeg gi deg den her. Nei. En gull pokal, fordi at du tok ut fra noe svar i garn. For jeg, som sagt, jeg har spist en del chilier. Men dette her, klarte du med ravur. Hva sier det sånn, Christian? Jeg har jobbet i kommunen i 48 år. Jeg har vært gjennom verre ting enn å spise en chili, vet du. Da, men tusen takk for utfordringen. Men da utfordrer jeg deg nå neste gang til å komme til meg, Christian. Og da er det ikke styrken, men da er det mengden. Så da skal du spise deg skikkelig mettet på kumla. Åh, skål for det. Jeg er veldig glad i kumla, men det er jo ofte det med at du trenger gjest. Skal du ikke spise for mye? Nei, da må du legge deg svak etterpå. Tusen takk for at du kom med. Ha det godt. Ha det fint.